Dette er mitt første årsmøte, og jeg er veldig nervøs nå, så bare bær over med meg. Jeg vil snakke litt om kortreist kraft. Jeg er søskenbarn på Lofthus i Hardanger. Han er en grunneier som det er litt tak i, og han ønsker å bygge ut et småkraftverk. På Lofthus er det to fosser, en som er et fint som blikkfang for turisterne, en som kun lokalbefolkningen vet om. Og det er den fossen vi snakker om. Det er snakk om å bore opp et rør innvendig, et skjult anlegg, opp i Gjørdefjellet, og ta ut effektstrøm. Gjør det på den måten, så blir effekten over til at grenser for småkraftverk. Alternativet er å bygge utvendige rør ned gjennom berget der, for å komme under denne effekten. Det blir bare for dumt, synes jeg. Og hva er logikken i å gjøre det slik at vi snakker ikke om å ta ut mer eller mindre vatten, vi snakker faktisk bare om at det blir, effekten blir for stor, for det er 900 meter fall, og vi snakker om skjult anlegg, og hvorfor skal ikke vi kunne gjøre det sånn? Takk.